Er det kompurs på? Ja. Jeg går og sjekker lange. Nei, du sjekker midd. Så vi ikke blir drept. Ja, du kan egentlig holde bak. Du har jo jævla free da, for ingen kommer til å aime på deg. Masse. Våpen! What the fuck? Nei! Herregud av meg. Her, dinka. Nice. Hva var det siste da? Siste gikk long. Han gikk long. Fy faen! Det var siste. Holy shit! Du space. Du acer ikke, det får du ikke lov til.